let's talk about love. Like you and me all night, and let's talk about love. I'm feeling alright, and let's talk about love. Yeah, baby, come and dance with me. You're everything I'll ever need. So let's talk about love. Klokka, den nå 9:15, og jeg våkna nettopp til melding fra kjæresten min. Her har jeg fått god morgenmelding, så la oss lese hva det står. God morgen, kjæresten min. Håper du har sovet godt og er klar for kvelden vår. Det er akkurat det jeg trenger i dag, å være kun med jenta mi. Glad i deg. Altså, dette er seriøst det hyggeligste å våkne til. Åh, I have no words. Åh, Joakim er bare verdens nydeligste, eller kjæresten min er verdens nydeligste. Så nå skal jeg svare, og så skal jeg komme i gang med dagen. Nå er jeg sikker på at det er mange av dere som sitter som noen store spørsmålstegn og bare klør seg i hodet og bare, hæ? Victoria har blitt sammen med Joakim. Og svaret på det, dere, det er trommevirvel. Dessverre nei. Men i serien min Mission Love så har jeg nå startet en ny spalte, hvor jeg en gang i måneden skal være kjæresten til enten en kjendis, en offentlig person, youtuber, blogger, hva enn, så lenge det er et kjent fjes for dere. Rett og slett for å teste ut hvordan det er å være kjæreste med den personen for en dag, hvordan den personen hadde vært som kjæreste, hva vi hadde gjort om vi var i et forhold. Ja, rett og slett bare kjærester. Nå er jo jeg single, så this is gonna be hella fun for me, fordi at jeg kommer jo rett og slett å bytte kjæreste nå hver måned. Det blir jo helt nydelig. Det blir i hvert fall veldig gøy å teste ut de forskjellige personene. Vi kommer til å gjøre så mye gøy, men ikke minst så er jo Mission Love en utrolig viktig serie, så i hver av episodene så skal jeg også selvfølgelig ta opp viktige ting. Alt fra utroskap, annen legning, hvordan komme ut, vonde kjærlighetssorger, rett og slett ting som de ulike personene jeg skal være kjæreste med har gått gjennom, hvem de er som personer, altså bare snakke med dem om alt fra kjærlighet, bra og herlig og vondt og jævlig. Og til denne spalten så har jeg fått utrolig mye inspirasjon fra seriene Dama til og Typen til av Leo og Live Nelvik, som har gått på NRK, hvor dem har testet ut å være kjæresten til en kjendis. Jeg håper jo at denne YouTube-serien her kan bli like morsom som dem. Og så har jeg også sett at Amalie Olsen hadde kjæresten til Randulle i 24 timer. Så liten shoutout til hun også, siden jeg i dag skal være kjæresten til en annen person i 24 timer. Så som dere helt sikkert har forstått, så skal jeg i dag være så heldig å være kjæresten til Joakim Kleven i 24 timer. Og til dere som ikke vet hvem Joakim Kleven er, så er Joakim en blogger, youtuber, influencer, klipper, regissør og det hele. Joakim har vært med på å lage Sweatshop sesong 1 og 2. Han har sin egen YouTube-kanal, hvor han deler alt fra underholdning til også viktigere ting. Han har blant annet en serie som heter Skeiv Hverdag, som er så sinnssykt bra, fin, rørende og alt som er. Joakim er også blogger og er å se i neste sesong av Bloggerne på TV2, noe som jeg gleder meg helt sinnssykt mye til. Og ikke nok med det, han har også skapt sin egen plattform som heter Generation 2. 2.0, hvor han fremmer talenter i Norge. Generation 2.0 retter seg mot deg som er mellom 13 til 27 år. Det er formålet med prosjektet er å bevisstgjøre unge om egenverdi, selvtillit og selvrespekt. Dette skal vi gjøre ved å presentere talenter på generation2.no og i sosiale medier. Musikkvideoen lanserer hele prosjektet. Den gir et usminket bilde av vår se- og bli sett-kultur, så tusen takk til alle som stilte opp og som viser et engasjement rundt noe de selv er en del av. Noen vil bli sett, og andre bruker stemmen sin og engasjementet sitt, men alle vil nok bli anerkjent for den de er. I all synlighet vi strever etter, er det vanskelig å finne ekte anerkjennelse. Kult å ha en sterk stemme. Han har også laget sang- og musikkvideo til dette konseptet, og en full dokumentar på YouTube, så vær så snill og sjekk det ut. Jeg kommer til å linke til alt nedenfor i infoboksen. Så kan dere finne Generation sin nettside, hvor også du kan melde deg på som et talent.
så blir du et victim på Generation sin nettside, noe jeg allerede er og er så sinnssykt stolt av. I tillegg så kommer jeg selvfølgelig til å linke til YouTube-kanal, vlogg og det hele. Joakim er seriøst den mest hardt arbeidende personen jeg kjenner. Han har så store drømmer og ambisjoner og er så målrettet og jobber virkelig hardt. Og han har fortjent så sinnssykt å være der han er i dag, og jeg er så uendelig stolt av han, og så uendelig stolt av å være vennen til Joakim. Jeg er så glad og takknemlig for det, fordi som sagt, han er det mest fantastiske mennesket jeg kjenner, med det aller, aller største hjertet. Så vær så snill, gå igjen litt kjærlighet. Abonner, like, kommenter, fordi jobben Joakim gjør er så sinnssykt viktig. Han bruker stemmen sin på en helt fantastisk måte, og gjør en forskjell. Nå skal jeg stikke til Oslo, jeg pakker kofferten min. Jeg skal bli over i Oslo i natt, rett og slett fordi jeg skal være kjæresten til Joakim. Så jeg håper dere gleder dere til dagens video, og fortsetter å følge med. Så da dere, har jeg kommet frem til Oslo! Jeg har kommet frem til meg og Joakim sitt nye hjem. I hvert fall for en dag. Så jeg kan gi dere en liten room tour, eller leilighetstour, fordi det her er jo helt sjukt. Joakim kommer forresten om sånn 5 minutter eller noe, så jeg rekker vel å vise dere det, så får vi se hans reaksjon, fordi this is freaking crazy. Her kommer han da altså inn, snur seg rundt. Hvor sjukt fint! Her til høyre så har vi the bathroom. Romslig, fint og stort. TV har jeg også, og så har jeg utsikt til en sånn liten bakgård, holder jeg på å si, så man kan sitte og kose seg i. Her er kjøkkenet mitt. Her har jeg jo til og med konfir og det ene og det andre. Og så har jeg kjøleskapet mitt, for jeg kjøpte med meg en sjokomelk og en banan. Kjøkkenbord. Og så har jeg rommet her. Hvor fint! Og så har jeg til og med også pult her. Herregud, her kan jeg jo sitte og jobbe, og det her er nydelig. Så er det kveldens outfit da, til dere som lurte. Fordi jeg skiftet nå, pyntet meg for Joakim. Jeg skal egentlig bare gå i dette skinnsettet, dressjakka. Jeg og Joakim skal jo på date, men vi skal også på boklansering til Agnete. Gleder meg masse til det. Får jeg egentlig bare vente, og så oppdaterer jeg når Joakim kommer. Nammen gud! Kom inn! Jeg savnet deg, kjæresten min. Så fint! Altså, guri manna! Så godt. Nei, fy søren. Dere. Sånn er det å være kjæresten min, eller? Ja, men guri, det er det jeg sier! Egentlig skal jeg stå sånn klar og skikkelig romantisk. Du, nå er det kjærestedag. Og jeg gleder meg så lenge til det. Vi har snakket om det her i flere uker. Ja, jeg vet det. Og jeg håper at du liker dagen i dag. Ja, guri! Altså, herregud, du er jo faen beste kjæresten allerede. Vi har møttet litt i sekunder. Det er ikke jeg, da. Jo, nei, det er det så klart. Se på our new home! Å, herregud! Ja, hvor fint! I'm very well. Ja! Herregud! Jeg pyntet meg for deg. Ja, ja, ja. Se her! Herregud, det er her vi skal kose oss. Nei, vi skal kose oss! Og ligge blomster på senga! Nå, kanskje man, jeg later man er sammen, men om vi seriøst, om jeg hadde vært straight, ja, ja. Jeg tror seriøst vi hadde vært sammen. Ja, men det tror jeg også. Det tror jeg også. Og jeg har noen overraskelser i sekken etter hvert. Å, herregud, Joakim! Det jeg tenker da kommer til å bli koselig. Altså, Joakim har jo planlagt alt. For det vi skal gjøre da, det kan jeg si, det er at vi er her litt grann. Bare chit-chatter on and off camera. Og så skal jeg ta deg med ut og spise. Jeg har bokket bord et sted. Og så skal vi på Agnete sin bokfest. Ja! Det er litt sånn man gjør når man er på date, tenker jeg. Liksom, kose hverandre. Kose hverandre! Det var de andre! Kose oss på event. Og så skal jeg ta deg med, håper jeg, til et veldig koselig sted på slutten av kvelden. Som jeg håper, hvis jeg har liksom sett for meg hvordan det blir, så kommer det til å bli veldig koselig. I'm excited! Men jeg gleder meg så lenge der. Jeg var sånn... Jeg har kommet tidlig enn det jeg skulle, altså. Herregud, dere er så hyggelige. Så stay tuned for en dritkoselig dag. Jeg og Victoria, vi er single. Men jeg tror vi begge to, som vi kommer til å vise her, passer veldig godt i et forhold. Ja, det er det. Så hit us up in the DMs! Ja, svær her vekker jo ikke! Ok, jeg tenkte det var så romantisk blomster, som jeg vil tørre på at det er. Det er nydelig. Jeg ser at det prøver å være litt sånn ekstra mat. Ja. Men hvordan skal vi ha disse blomstene oppi? Det går jo det da. Det går jo ikke an å ha det sånn. Så da må jeg ta det inn. Du må jo være at du skal være til søndag. Jeg vet det. Putt dem oppi. Og så vil jeg at du skal våkne hver morgen, fordi det er ikke alt jeg kan være her. Og så skal jeg tenke på når du ser i blomstene. Jeg blir liksom inni rollene. Med meg så er det sånn at jeg har to forskjellige personligheter. Ja. Ok, det har jeg ikke da. Nå husker jeg galt. Hvis jeg liksom vil bare ta vare på en kvinne, så blir jeg litt sånn. Ja, ja. Jeg synes du er så utrolig vakker, Victoria. Hvis jeg er en kjekk mann, så er jeg sånn... Hva skjer?
Nå føler jeg Victoria, så skal jeg så, vet du hva, i kveld skal jeg ta så godt å være på deg. På det her, og der. Og oh, yeah. Og oh, der, og oh, der dere! Nei, vi skal ha mukbang mye. Sitte og spise makkeren! Jeg er så støl, jeg tredde bein. Jeg var så, det var så vondt og slitsomt å komme inn i den senga. Det var ekstrem å komme. Så deilig at du har ordnet rom for oss da. Ja, our new home. Ja, leilighet. Ja, nå kan vi jo føle hvordan det er å bo sammen nå. Ja, herregud. Fader bra, ordentlig i dag. Jeg tror vi kunne bodd bra sammen, fordi vi to, ja. Masse energi, kreative sammen. Men samtidig liksom latt oss ha pustrommet for å klippe. Du kunne sitte og klippe der. Og så hadde vi gjort masse collabs. Ja, herregud, det hadde kommet så mye kult innhold. Men er noe jeg er så nysgjerrig på, ok, hvordan hadde du vært som en kjæreste? Oi, det er et godt spørsmål. Jeg som kjæreste er veldig, veldig, veldig sånn, jeg gir kanskje litt for mye av meg selv, skjønner du? Men er ikke det bare bra? Det er jo bra. Hæ, det er jo bra det da. Synes du det? Ja. Noen er jo litt sånn, jeg er mer sånn at jeg vil gjøre alt for kjæresten min, liksom. Mm. Hente når som helst, være der når som helst, kunne gi, og liksom bare sånn, ja, bare være den beste personen i livet til den andre personen da. Ja, det er jo dødsfint da, herregud. Ja. Nå tenker jeg på litt forholdet du har hatt, for du har snakket litt om det i Mission Love. Ja, ja. Føler du at du får tilbake den kjærligheten, eller mer det der at du, ja, hva virkelig ser du etter i en kjæreste nå da, hvis du først skulle hatt det? Det jeg ser etter nå er definitivt en som jeg bare 100% kan stole på. En som alltid er der. For jeg tror du vet når du har funnet litt den rette. Mm. Som er sånn, det finnes ikke lenger bekymringer, sjalusi eller sånne ting. For da er det den rette, liksom. Mm. Da er man 100% trygge på hverandre. Og man vet at det er dere, da. Mm. Det er det jeg virkelig vil ha i neste. Enig. Og det er sånn, jeg liker at det er egentlig som vi lager denne videoen fordi vi begge søker kjæreste, da. Ja, vi burde egentlig bytte titte. Ja, vi søker kjæreste. Jeg har vært single i mange år. Fire, snart fem år. Mm. Og hatt det gøy som single da, det skal jeg ikke klage på i det hele tatt. Og vente på at når den rette kommer, at man da går all in med det. Men jeg tror nok kanskje sånn, i ungdomstiden og sånne ting, så tenker man jo kanskje litt sånn, litt overfladisk med, åh, han er kjekk og kul og det der greiene. Mm. Men jeg tror nok sånn helt seriøst, øverst på lista mi, så er det å være enkel og ha det godt og trygt med en person. Mm. At man kan sitte nå, så for eksempel at vi sitter i senga da, vi kommer her og bare er helt energi. Men ikke kan vi sitte og slappe av, for eksempel se en Netflix-film, kose oss med litt av gode skolebrød i senga, liksom. Ja. Det er det jeg vil ha. Så, bare chill, liksom. Ja, chill, men samtidig også kunne ha rom for å kunne være litt romantisk en gang iblant. Ja, sant. Iblant, som vi kommer til å være i dag. Ja. Håper jeg da at du synes det er romantisk. Ja, men jeg er en veldig sånn håpløs romantiker, så jeg elsker at du har de ved å ordne opp. Altså, det her finere enn noe kjæreste. Altså, tenk at du tenker på de små tingene, det er jo det som betyr noe, synes jeg. Det er de små øyeblikkene, de små tingene. Så jeg spør å se hvordan du er så kjæreste også, da. Men herregud, vi må jo fortelle hvordan vi møttes. Ja, hvordan vi møttes, herregud. Ja, ja. Nå blir jeg gira. Ja, ok. Det er jo, jeg er jo så stolt av Victoria, fordi vi møttes på... Mission Impact! Yes. Ja. Og der var Victoria en av deltakerne. Og jeg var sånn sosiale medieekspert da. Ja, vi skulle liksom møtes, og så skulle Joakim gi meg råd og tips til hvordan jeg kunne fremme mitt budskap. Du skal reise til hvor? Hellas. Hellas. Ja. Og hva er det du skal gjøre der? Besøke flyktningsleir. Herregud! Så skummelt, sorry. Eller bare... Joakim er en rå influencer med et stort hjerte. Vloggene hans blir sett av sinnssykt mange. Hva er hemmeligheten? Jeg har liksom vært skikkelig som stalker på deg i dag, skjønner du? Og sett forresten YouTube-kanalen din er skikkelig fin. Jeg husker jeg satt og så på videoen hennes før jeg møtte hun. Det er shit, det her er en skikkelig up-and-coming YouTuber. Og det her var for under et år siden, og hun hadde 3000 abonnenter. I dag har du, hva er det der, 57.000 abonnenter? Det er helt vilt. Så jeg som kommer med sånne tips og så videre, det virker jo, altså det er sånn der, jeg kan bare si, I'm there, hør da, nei. Altså, du er jo større enn mange influensere, inkludert meg selv, og det er fordi du har stått så på og er så god med publikummet ditt, og du virkelig gir 200% i YouTube-kanalen din. Så jeg er ikke noe annet enn bare kjempestolt, og så gøy at det har blitt et vennskap av deg. Jeg vet, fordi jeg har tenkt på det, liksom. Når vi møttes, det var jo ingen garanti for at vi skulle klikke, eller at vi møttes, og så var det liksom sånn, ja, ja, ok, ha det. Men det er fordi jeg skjabler høyde en og to, da. Ja, men det var sånn, vi var... Er det rart vi gjør YouTube? Ja, sant. Vi er så sykt like. Vi klappet fra første sekund. Ja, ja, er du gøy? Var, ja, men vi glemte kameraene var der. Vi bare skrevla og skrevla. De bare sånn, sorry, vi er her vi også. Så bare sånn heads up. Og så bare ble det et så fint vennskap ut av det. Og da
Tenk, nå er det et år siden vi møttes første gang. Og vi har gjort veldig mye kreativt sammen. Du har blant annet gjort meg i Generation 2.0 musikkvideo. Ja. Har vært med i. Med YouTube-kanal, med Splay. Og bare virkelig gi hverandre veldig gode ideer. Og det er flere ting vi har så sykt lyst til å gjøre. Ja. Blant annet en videoblogg. Vi begge pitchet inn til et møte. Vi kan ikke si det. Vi får til. Og så er man jo glad i de venner man kan gjøre sånt her morsomt med. Absolutt. Vi skaper kreativt innhold sammen, samtidig som at vi har det veldig gøy. Jeg vet. Så, og vi er så like. Ja. Altså, jeg føler vi er hverandre i gutte- og jenteversjon. Ja, faktisk. Alle som møter oss sammen er sånn, dere er gjerne. Ja. Vi har så mye energi. Oh, og vi skravler. Men det må vi tåle hvis vi skal bli sammen med oss. Vi er Vi setter litt stemninger når vi kommer inn i et rom. Vet du hva jeg bare sier? Hvis du spør, altså hvis en sier sånn her, om oh my god, you guys are too much. Ask yourself, are we even enough? Det det jeg pleier å si da. Takk for meg. Så nå har Joakim tatt meg med et skjul. I en bakgate. Vi er snart fremme. Snart fremme. Så no worries. Nå er vi kommet oss ut av leiligheten, og vi skal på date. Og så går jeg så langt. Vi kjenner hverandre egentlig ikke. Nå tok hun opp kamera. I det, eller ikke, det var ta kameraet ditt. Ta kamera. I det vi måtte gå i en sånn der liten sånn mikro-bakgate. Vi skal jo til Aker Brygge. Aker Brygge. Men hvor? Men hvor er vi? Hvor er vi nå? Jeg har ikke retning, sant? Vi er der, holdt jeg på å si det. Meg i Oslo, det lurer jeg på hvordan det skal gå. Det... Ja, men tenker du å flytte her nå snart? Ja. Ja? Ja. Ah. Blunt, blunt. Ja, ja. Stay tuned! Stay tuned! Flytteblogg! Nå. Åja, det er her! Her er det, det var der du synes var så fint. Aha. Ja, her ser du som Budapest. Yes. Det var det jeg sa. Budapest. Si det! Si det. At det kommer episoder! Ja, vet du hva, dere? Jeg liker jo egenreklamer nå. Driver med egen YouTube-kanal nå, og har så lyst å lage masse collabs med Victoria. Woo! Det skal vi få til. Ja. Men i mellomtiden skal dere sjekke ut min nye serie, Skeiv Hverdag! Yay! Yes! Og da er det en episode der jeg drar til Budapest. Så mye gøy innhold der. Og det må dere se. Jeg har dritlyst å dra til Budapest, og det vil sikkert dere også, for det er så fint der. Vi skal nå da på en restaurant jeg er veldig, veldig glad i. Vi er sammen med Jakob på andre fine dater der også før, men det her skal bli den gangen jeg kommer til å synes det er den beste daten. Ja, det ligger jo i det du liker best. Oi, oi, oi! Shit, nå gleder jeg meg. Ja, ja. Da nærmer vi oss. Vi skal spise på Asia. Det beste Victoria vet, det er jo sushi. Ja. De har seriøst en så god sushi. Jeg bare kjenner at jeg har... Å, herregud! Å, magen min er så klar på det. Ja, men jeg har ikke spist noe i hele dag. Jeg spart til din måltid her, ja. Og jeg har sittet og sett på at alle mukbangene til Victoria spiser sushi. Ja, men det er faktisk ikke riktig. Alle er bare sushi. Så jeg har lært veldig mye av Victoria med å se på disse mukbangene. Å, herregud. Mukbangene. Mukbangene. Ta-da! Jeg er på Asia. Nydelig. Å, herregud, jeg elsker det. Det er så fab. Oi, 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 gentlemen. Herregud. Jeg blir sånn, jeg føler jeg har kjæreste nå, liksom. Ja, vi er sammen. Jeg vet det. Tusen takk. Oi, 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 oi. Oi, takk. Oppi der. Oi, du har jo virkelig... Jeg vet ikke om jeg sa det sist, men det jeg søker og vil ha et forhold, det er å kunne dra på date en gang i måneden. 6 måneder og 12,5 i et år. Mm. Da har man liksom planlegget med hver sin date. Hyggelig! Neste måned kan du planlegge din, liksom vår. Og det er sånn jeg synes er så koselig å opprettholde et forhold. Og det er ikke det jeg ønsker meg kjæreste. Så bare sånn, uansett hvor mye man har å gjøre, kan man kose seg skikkelig og gjøre noe romantisk sammen. Og liksom bevare gnisten. Bevare gnisten. Ja, det er så viktig. Så det her er dagen har kun startet. Ah! Ok, babe. Skål. Cheers. Og love you. Seriøst, fra hele hjertet. Skål. Du-du-dun. Gleder meg til sushi. Vi ses. Sushi day. Ja. Og som jeg sa, jeg føler vi er virkelig on a real date. Ja, men... Jeg mener det, av hele hjertet. Vi ville vært sammen med deg. Men jeg er bare tiltrukket av gutter der. Det som er gøy med meg og Victoria er at vi snakker veldig mye om kamera. Om drømmer og ting vi har lyst til å skape. Vi sitter med så mange ideer at jeg tror kanskje det eneste vi har ikke noe ulempe. Det er bare at vi har bare lyst til å gjøre alt. Alt. Med en gang. Og vi har, vi er ikke, men vi må være tålmodige. Og bare jobbe hardt for det vi gjør. Men ikke komme her og si at ikke vi jobber skikkelig 24-7 med det vi drømmer om. Men det er sånn vi er som mennesker, og da vet man kanskje litt sånn hvem vi hadde vært som kjærester også. Vi er veldig arbeidsomme. Vi hadde garantert hatt en YouTube-kanal, men vi hadde gjort TV-show eller whatever. Det er det jeg så med Victoria, at hun er definitivt en venninne
jeg kommer til å ha forever. Ja, og det var kjærlighet til første blikk ved Mission Impact-serien. Tenk at vi har gjort noe så dypt og meningsfullt sammen. Jeg er så stolt av tingene Victoria har gjort. Det er bare å glede seg til så mye gøy vi skal gjøre sammen. Det er bare start. Takk for det, Vina, greit på siden. Med en laks. Herregud, så godt. En peru med pakron, men hjemmelaget aji amarillo saus. Nydelig! Ah, jeg så sulten nå. Ah. Sushien her amazing. Ok, jeg har jo verdens beste kjæreste. Altså, gjør jeg det? Mm-hmm. Jeg har verdens beste kjæreste, dere. Altså, Joachim har spandert hele måltidet. Altså, vet du hva jeg pleier å si? De mine venninner, de nærmeste, så er det, vet du hva? Man tar den ene middagen, og den andre tar den andre gangen. Man er skulds i grava. Så jeg tar neste. For jeg er veldig sånn kjæreste at jeg må splitte alt. Jeg får helt panikk når folk betaler for meg. Vi skal jo så klart ha en felles økonomi. Det er godt forhold. Men det er det der med, herregud, nå er det jeg som har bedt deg ut på å spise, da er det jeg som spanderer. Sånn er det. Her er det barnet vårt! Dette er Trion. Du var dritfin! Hæ, i like måte. Ja, herregud, det er en ny look. The Crew! Trion er på plass, og vi er rett utenfor boklanseringen til Agnete. Årets YouTuber, altså skikkelig queen. Ja, hun er så flink hun er. Hun er så flink. Hun står på og jobber, og nei, vet du hva? Gleder meg til å feire. Og viktigst av alt, folk må kjøpe boka hennes. Kjøp boka! Jeg gleder meg til å lese den. Ja. Det er masse life hacks. Kanskje vi får signert boka i dag. Den ser så estetisk sykt bra ut. Ja, den er fin også. Men du må lage, du burde gi deg en bok om paranormal activity. Å herregud. Det hadde vært... Du begynner... Skal vi komme oss inn der? Og jeg begynner en spennende, tykk, sånn, en dritsvær biografi om meg selv. Jo, nei, du har et interessant liv, så det hadde vært jævlig gøy. Nei! Jo! Ok, jenter, nå er jo... Ok! Vi skal kose oss på bokfest. Ja. Ja. Kom da, kjæresten min. Kom! Third wheel in! Kjæresten. Kom da, kjæresten. Jeg har sagt hvor vakker du er i deg. Jeg blir helt... Så utrolig vakker, og så lukter du så godt. Oh. Og så sier jeg bare, dere som sitter og ser på den videoen, ja. Om dere er skjeve, this could be us. Ja, om det er noen single gutter der ute, vær så snill, send DM til Joachim. Eller Victoria hvis du er straight. Eller begge du. Hvis du har lyst på noe. Eller begge, om dere har lyst på noe mer spennende. Sånn inspo. Oh, gøy! Så nå går vi on the red carpet, dere. Dere er Agnete. Der er vi! Skryter jeg deg så inn i gravstauen! Hei! Hei! Jeg så deg på siden, for du så veldig noen bein. It must be in the way. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Now I'm moving closer to you. And it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Vi kan ha en sånn perfekt kjærestepar som kan kose oss rundt omkring på et event her og der. Men samtidig så kommer vi til å ende opp med hverandre på kvelden. Fordi det handler om at du er så enkel og fin å ha med når man går rundt på noen ting. Det betyr noe. Eller hva? Ja, ja. Til disse julekommer. Turn wheel! Du drar ennå! Jeg må nå gråte litt i grann. We're just doing a job. Vi har vært på scenekveld. Men det har vært på scenekveld. Jeg er sjokka. Jeg også, men det gikk kjempe. Jeg var skikkelig naturlig også. Nei, og jeg er så stolt av deg. Jeg er stolt av deg. Jeg er så stolt av deg. Seriøst. Det er mine. Jeg var ikke ja, jeg egentlig nesten der. Så jeg var overrasket over meg. Snakket du bare om hodet av meg? Det var med YouTube, livet, boka og mye. Det var dritbra. Heia, heia, alle må, eller
denne her kommer jo ut når senga har vært, men... Ja, alle kan gå på Zoom-senter, og så må du kjøpe boka. Kjøp boka! Ja, kjøp boka, kjøp boka! Alle sammen! Så kan du også hacke voksenlivet. Everybody, this is my manager! Hello! Dette er Jeanette, hun har vært den snilligste. Men vi koser oss på boka til. Å, det er gøy! Det er så nydelig! Agnete, we love you! Love! Love you! Kai, nå har vi kost oss i flere timer på bokfest sammen. Jeg skal gi deg en liten overraskelse. Du må komme med meg. Kom. Vi har vår egen fotograf, nemlig Sara. Jeg er kameramann. Egentlig var planen at vi skulle på... på noe som heter Elvelangs ved Akerselva der, med masse fine lys. Dit kan vi dra helt på natta hvis vi får tid. Men det er så skjønt på bokfesten, så det jeg ville tenke at vi skulle gjøre da, det er bare en liten, liten forhåpentlig søtt greie. Nå peller jeg meg sånn her. Her er det litt kaldt, så du må ha et pledd. Nei, gud! Kan jeg bare si en ting? Du kommer til å høre meg i bakgrunnen som bare... Det er bare skjønt! Kjører de nå, i den tiden her, så må du ikke frise. Sånn. Så vet jeg at du må ha noe å drikke. Må ha noe å drikke. Du er veldig, veldig glad i iste. Nei, Gud! Jeg trenger i det! Kan du velge hvilken du liker best? At du elsker iste. Ja. Vet jeg at din favorittsjokolade er Stratos. Hvordan føles det? Dette er finere enn noen kjæreste jeg ever har gjort for meg. Her nevner du at du er veldig glad i sushi. Og her nevner du at du elsker... elsker denne Stratos Salty Caramel. Og i en annen videoblogg så nevner du at du... Jeg liker at den skviner på! Har du smakt den her, forresten? De er så gode! Min favorittsjokolade, fy faen. Sara, du skal også få etter at du har filmet. Ja. Kameramannen approves, det er dritig, ass. Der ja, ta en bit. Nei, nei, jeg ikke. Den her er så god. Det er nå vi burde ta sånn slow motion av deg som spiser. Jeg er så utrolig glad i deg, Victoria. Jeg er veldig glad i deg. Fantastisk flott og varmt menneske. Som jeg virkelig kunne tenke på å være sammen med, altså. Men jeg vil bare en betingelse. Jeg og du er sammen med en partner til. Nemlig hun som er bak kameraet, nemlig Sara Hynal. Trykk opp deg. Jeg er så glad for at vi Sara har vennlig år. Det føles som jeg har kjent deg seriøst hele livet. Og så stolt av den arbeidskraften, og du står så på. Du jo, herregud, for deg gul. Ja, men jeg tenker like barn leker best, og det er derfor vi er så gode venner. Ja, det er sant. Og om du synes jeg er romantisk i dag, så er det bare å sende meg melding i DM, eller på Tinder. Ja! Jeg er single, og det er også Victoria. Ja! Og hun bak kamera. Vi snakker kjæreste! Kameramannen approves! Victoria? Hvordan føles det å bli behandlet så bra av en person som er en så god venn av deg, da? At du ser en ny side av en person? Det har vært en så fantastisk dag i dag, og jeg kjenner at jeg blir lei meg av å tenke på at jeg skal våkne til deg. Joakim, du må sette ned den daimposen. Det blir skjult reklame. Annonse! Du har vært verdens beste kjæreste, liksom. Det har du også, bare... Ja. Nei, Gud! Det er du som har spandert og trukket si... ut stolen for meg, yes. Åpnet døra, kjøpt alt det her. Altså, hva er det du ikke har gjort? Du har verdens beste kjæreste. Det er jeg, liksom. Er jeg! Skal spice opp forholdet med litt daim. Ja, veldig gjerne. Den er så god. Den er dritgod. Nå skal vi avslutte videobloggen. Håper det koser dere. Og en siste ting. Herregud, myke og gode lepper. Jeg vil jo ikke ha henne. Har vi hatt en hyggelig date, dere? Nei, jeg bomba! Jeg dør! Kysset deg på nesa di, eller var det? Du bare, det der er så kleit. Jeg har mye greier i munnen min. Her, kom igjen. Ok, Sara også singer. Som faen. Som faen. Åh, det ble veldig koselig, det må jeg si. Koselig. Kos, husk å abonner på kanalen til Victoria. Ring en bjelle, like, kommenter. Åh, og så kysser dere. Herregud, det er en sånn lesbien video. I love it! Adios! Adios.